Velkommen etter reklamepausen. Nå har vi satt igjen på steken. Sånn. Vi tok bare en halv pakke kjøttdeig til den minipizzaen. Så skal den steken. Da skjærer vi opp litt. Man må bare unnvake ting sånn. Så tar vi skjærer vi opp alt her. Sånn. Agurken og her. Finn en ordentlig kniv. Ja, hvor er det? Sånn da. Sånn, ferdig, sånn. Trenger vi så veldig mye mer? Tror vi ikke det? Sånn. Sånn. Det strør man ut av pizzaen. Det vil jeg holde på med til. Hun fant tydeligvis. Ok, det. Ost. Finn Lilja. Sånn. Så litt salamine, fiska også. Litt salamine. På pizza. Fiska, ja. Har du hørt om... Skinkepizza. Nei. Det er godt. Har du ikke hørt om litt salami eller sånn der pepperoni, ja, pepperoni, noe sånn som det her, bare det her er mye styggere. Ja, det er sånn her. Ja. Det gjør ingenting. Vi har nesten andre ting også. Pluss at den blir ikke så veldig stor heller. Ja. Men det her er bare sånne vanlige ting vi tar, sånn som man bare kan grave, så finner man. Det er derfor vi ikke har så mange detaljerte ting. Det her er bare sånn enkel pizza som... Det ser ikke engang ut som at det er skjært. Ikke fornøyd. Nei. Ja, det er litt hemma. Man kan ikke trenge på overdriver. Sånn. Så har vi kanskje en til. Og jeg rekker det samme. Ja. Nå kan du bare titte på pose.